Hei alle sammen, dette er Gamer for Fun, og velkommen til en ny liten miniserie her på kanalen min. Denne gangen har jeg funnet fram et annet spill fra barndommen min, nemlig Kaptein Sabeltann sitt PC-spill, som er basert på tegnefilmen med samme navn. Dette kommer ikke til å bli en veldig lang serie, men bare et par episoder. Det er også et spill til PC av Kaptein Sabeltann, som jeg vurderer å spille etter eventuelt dette, men det får vi ta når vi kommer dit. Dette spillet er et tredjeperson utforsking og actionspill, hvor vi da spiller som Pinky og hans mål om å bli verdens yngste sjørøver. Spillet er i 3D, men inneholder en del 2D-animasjon fra filmen, så vi kommer til å få en del klipp fra filmen i spillet også. Så da tar vi og starter nytt spill, og i bakgrunnen her hører vi også Kaptein Sabeltann selv, Terje Formo, forklare hva vi skal gjøre da. Så da kaller jeg dette saven her for Gamer, siden jeg ikke får skrevet så veldig mye mer. Når denne filmen her kom ut, så var jo det en ganske big deal, fordi det var den første Kaptein Sabeltann-filmen som ikke var live action fra Kristiansand Dyrepark, men en helaftens tegnefilm basert på det populære dyreparkshowet. Så da får vi en liten video fra filmen her. Så da har vi sett den lille cutscenen. Her er vi da inne i spillet. Vi spiller da som Pinky, verdens yngste sjørøver. Her får vi da informasjon fra Terje Formo da, på hvordan vi styrer Pinky i spillet. På DVD-videoen så finnes også den engelske versjonen av filmen, og på engelsk så heter jo Kaptein Sabeltann Captain Sabertooth. Og stemmene i spillet er akkurat de samme som er i animasjonsfilmen og en del av showet som er i Kristiansand Dyrepark. Du vet at kapteinen hater å vente. Wow, en gullmynt. Hvis jeg finner flere av disse, så kan jeg kjøpe meg noe fint. Jeg tror jeg vet hvor skatten er. 1, 2, 3, 5. Så går vi bare litt rundt på skipet her og utforsker litt for å sjekke at det ikke er noe vi glemmer. Vi må jo prøve å samle så mange mynter som mulig, for det kommer vi til å trenge litt senere i spillet. Jeg er Langemann, Kaptein Sabeltanns skygge. Her er vi da Langemann, og han bruker fortsatt originalstemmen sin, som alle sammen er vant med siden showet som er i Kristiansand Dyrepark. Så da har vi vært litt rundt på båten her og sjekket om det er noen andre ting. Jeg tror jeg besvimer. Slik behandler man ikke en dame. Ved å lagre spillet hjemme. Så de dødningssonene her med hattpost er da lagre spillpunktet, så da slipper vi å starte så langt tilbake hvis vi skulle være uheldige og bli slått ut. Hvis du trykker mellomromstasten når du står nær dødningehodet, så lagres spillet. Gå bort til kassa. Her ser vi også da Pelle som står ved hullet og ser inn. Trykk mellomromstasten. Så dette er litt sånn Zelda-aktig start, i hvert fall hvis man sammenligner med Wind Waker. Ser du det bildet? Hvor vi da skal ta og dytte på disse kassene. Det betyr at han kan dytte eller dra noe. Finner du noe der inne? Hvis jeg finner skatteskista, så da ser vi enda en kasse her vi kan dytte på. Grunnen til at Pinky ble valgt som dette er fordi han er liten nok til å komme seg gjennom hullet, som ble forårsaket av kanonen den sorte dame skjøt på båten. Rett rundt omkring, det må da være ut på den sorte dame. Der skal dere få vite hvor vi setter kursen. Abra! Så det var da cutscene. Så da har vi fått første bit av kartet. Så da kan vi dra til piratstedet Abra Havn. Så da er vi ned på Abra Havn. Først vi gjør er å ta en liten tur ombord i den sorte dame, for å se om det er noe vi kan finne her. Her har vi en del tønner. De vil jeg regne med å ha en eller annen form for våpen med for å ødelegge. Her oppe andre siden oppe ved roret, så er det også en gullmynt ekstra. Så man bruker da piltastene til å styre Pinky rundt. Kamera følger etter Pinky. Og action-knappen i det spillet her er mellomromstasten. Så når man for eksempel kommer bort til en kasse sånn som her, eller skal hoppe over et gap, så må man også trykke på mellomromstasten. Så dette er et veldig barnevennlig plattformspill, kan man kalle det.
Så her har vi da en tønne som flyter frem og tilbake på vannet. Som vi da kan hoppe ut på. Det er litt venting i det spillet her, i hvert fall på sånne plattformer sånn som dette som skal gå frem og tilbake. Her har vi enda en mynt, så da har vi nesten en full sekk. Da må vi bare vente på at den tønna skal komme tilbake igjen. Filmen dette PC-spillet bygger på kom ut i 2003. PC-spillet i seg selv kom ut året etter i 2004. Så da er vi på vei tilbake til der hvor vi gikk på tønna i utgangspunktet. Da kan vi hoppe opp her. I tillegg til at det er også en del samlingbart med de nyere Zelda-spillene, så er også dette ganske likt Harry Potter-spillene som vi også spiller på kanalen. Her ser vi da at vi ikke kan gå videre før vi har fått en eller annen form for våpen vi kan ødelegge de tønnene her med. Da må vi se om vi kan finne flere gullmynter, og eventuelt et våpen som vi kan bruke. Her har vi da en sånn dødningshode som vi kan lagre og spille med. Her har vi enda en mynt her borte, så da får vi forhåpentligvis fylt opp pengesekken. Det fikk vi der. En kjøpmann? Kanskje jeg kan finne noe spennende der? Hei du, på utkikk etter noe nytt piratutstyr. Hva med dette lekkere tresverdet? Fritt for bark, lakert med trestrøk. Ja, nesten ikke sløvt heller. Det er skikkelig røversjø. Da fikk vi sverdet vårt her. Hei, spjæling. Slåss på meg. Du kan vinne en gullmynt. Som også gjør det at vi kan utfordre andre pirater til duell. Det er ikke relativt vanskelig, det er bare å trykke flere ganger på mellomromstatten for å angripe. Samtidig prøve å unngå å bli truffet selv. Så da har vi slått ut to sjørøvere. Her har vi enda en. Lusne landkrabbe! Får jeg tak i deg, skal du få gå planken! Pass deg! En ekte sjørøver! Tja, Pinky, du er ikke det helt ennå da. Du er fortsatt verdens yngste byssegutt, for å si det sånn. Så da kan vi dra denne kassa her bort. Bak her finner vi et eple. Og epler er da for å få mer liv. Nå som vi også har sverdet, så kan vi jo gå bort og slå i stykker disse tønnene. Det er neppe nok til at kongen på havet vil ta det rolig de neste 100 år. Vi skal prøve å ødelegge så mange av de, slik at vi ser om det er noe inni dem. Her har vi også en pirat til. Kanskje begge deler. Som vi også kan ta og slåss mot. Pass deg! En ekte sjørøver! Så da har vi slått ut de piratene her. Hei du! Hva gjør du her? Så da kan vi gå tilbake til den sorte dame og ødelegge flere av de tønnene her, og så kan vi finne enda mer mynter. Der var det en mynt oppi den tønna der. Som vi så på den sorte dame her i stad, så var det også et par tønner her oppe, som vi ikke kunne ødelegge før vi da hadde fått sverdet. Er laget av tre selvfølgelig. Dette er et barnevennlig spill. Denne tønnen var det ikke noe oppi. Så da er vi ferdig på den sorte dame og kan gå tilbake der hvor vi var i stad, som ikke kom oss videre på grunn av at det var en tønne i veien. Her har vi enda en mynt. Så vi hopper over det grappet her, som vel egentlig er for stort til at Pinky kunne klare å hoppe over. Men selvfølgelig, siden dette er et dataspill, så klarer han å hoppe over de største grappene. Dette er da en ny serie her på kanalen min, så hvis dere liker det dere ser av denne episoden, og vil fortsette å se flere episoder, så legg igjen en kommentar i kommentarfeltet under, og klikk også gjerne på like-knappen samtidig. Men det er neppe nok til at kongen på havet vil ta det rolig de neste 100 år.
Da flyter den flåten her litt rundt, og så vi bare flytter oss litt, slik at vi får så mange mynter som mulig. Så da ser vi en liten brygge til vi kan gå på. Og her borte er det altså en liten tønne også på vei. Så den flytter frem og tilbake i det relativt grønne vannet. Så bakgrunnene og animasjonene i spillet, selv om de er enkle, så skaper det jo en ganske bra atmosfære da. Her kan vi jo se Kaptein Sabeltann sin borg oppi det fjerne, samtidig som det også er taubanen for å komme seg opp til borgen hans. Det er jo det vi skal litt senere når vi er ferdige med alt å gjøre her nede i Abrahamn. Takk for ditt bidrag til Kaptein Sabeltanns personlige formue. Her er vi da en skattkiste, og det gjorde at vi fikk nesten 3 hele sekker med gullmynter. Jeg vil regne med at jeg ikke er den eneste som har vokst opp i de siste 30 årene som har et forhold til Kaptein Sabeltann. Jeg var selv stor fan og så showet i Kristiansand Dyrepark flere ganger som liten. Så jeg tror det er veldig få av norske barn og eventuelt foreldre de siste 30 årene som ikke har hatt det forhold eller sett Kaptein Sabeltann live eller på video. Så er vi da den sorte dame. Godt overblikk av den. Relativt lett polygoner på den, men samtidig så kan man se ganske bra at det er den sorte dame. Det er altså Artplant som har lagd dette spillet, med blant annet hjelp fra Panvision. Og Artplant er jo et norsk studio, så det er jo et norsk produsert spill da. Tar det bare litt tid før vi venter på den flytende bryggen her. Den kommer mot oss nå. Så vi får se da hvor mange episoder det blir, men de kommer til å bli litt spacet ut litt innimellom, sammen med da Harry Potter-serien som vi fortsetter med. Så prøver vi å få tak i den mynten her, den fikk vi tak i der. Vi har da også nå 4 fulle gullmyntsekker. Så forhåpentlig så kan vi kjøpe litt mer av utstyret som var på den kjøreboden. Så det vi har tenkt å gjøre nå, hoppe over her. Kom oss tilbake til den salgsmannen. Vi ser om det er noe annet han har å selge oss. Det er godt å være tilbake på det usynlige land. Kjør over øya. Langemann blir da her spilt av Audun Meling. Og Pinky blir spilt av Ole Alfsen. Stemningsmusikken i et spill er ganske bra, synes jeg. Føler på en måte at du er i en piratverden. Billig tjuvgods, ekte sjørøverpris. Tjuvgods, tjuvgods. Nå er det. Oh, nei du, har du ikke penger, får du heller ingen varer. Kom tilbake når du har samlet litt mer guld. Så for de pengene vi hadde nå, så fikk vi råd til en lampe. Selv om vi ikke hadde råd til den siste tingen her, som var en spade. Så da skal vi bare ta og gå bort her. Her ser vi da Kaptein Sabeltanns borg i det fjerne oppe på fjellet her. Kaptein Sabeltanns taubane! Her gjelder det å henge seg på. Taubanen kan ta meg opp til Kaptein Sabeltanns borg. Og det tenkte vi skulle ta og gjøre i neste episode. Hvis du liker denne serien her og vil se mer, ta og legg igjen en kommentar og klikk på tommelen opp. Hvis du er ny også på kanalen min, ta og gjerne klikk på abonner-knappen, så får dere varsel når det kommer nye videoer senere. Jeg har da vært Gamer for Fun. Vi ses i neste episode.